Dette er Maria. Dette er Ivan. Dette er doktor Perez. Buenos dias. Og dette er en datamaskin. En datamaskin er en elektronisk innretning som kan behandle store mengder data. Uten data er den verdiløs. Uten data er vi overlatt til tilfeldighetene. Uten data måtte vi finne alle svarene selv. Dem har vi ikke. Ikke Ivan, ikke doktor Perez. Definitivt ikke Maria, som bare vet at hun har vondt i hodet. For å finne ut hvorfor Maria har vondt i hodet, trenger doktor Perez data. Da trenger doktor Perez Ivan. Han bor her. Hjemstedet til helseundersøkelsen han har deltatt i. Sammen med Berit, Hanne Marte og Frode André. Og 120 000 flere. Tre ganger i løpet av 20 år har de stilt opp gratis, gitt prøver av spytt, blod, urin og besvart spørsmål. Ivan har gitt data. Data som kan kobles anonymt med relevante registre for å analyseres av forskere over tid. I Norge og verden over. Data som gjør HUNT til en av verdens største helseundersøkelser. Som bidrar til en bedre forståelse av folkehelsa. Om hvorfor noen får diabetes, blir overvektig, får hjerteproblemer, blir langtidssykmeldt eller får smerter i hodet. Data som gjør at doktor Perez kan gi god veiledning til Maria for å unngå hodepine. Men data krever ressurser. Det krever forskere til å analysere data. Det krever midler for at forskerne skal kunne gjøre jobben sin. Og det krever at folk stiller opp. Nordtrøndere. Ivan stiller opp. Og 120 000 flere. Nordtrøndere som er HUNT. Vi har allerede tre helseundersøkelser fra HUNT. Hvorfor ønsker vi nå enda en? For å sikre at en dame i Peru blir kvitt hodepina si? Det også. Og for å gjøre denne samlingen av helsedata enda mer verdifull for folkehelsa. For at vi skal få enda bedre svar på om hvorfor noen utvikler sykdom, mens andre holder seg frisk. Helse er noe ingen av oss unnslipper. Helse angår Maria, Ivan, Berit, Hanne Marte, Frode André, deg. Derfor trenger vi data. For å veste. Og jo mer data, sammenlignet og analysert over tid av forskere verden over, jo sikrere data, jo bedre for folkehelsa. Uten data er helse overlatt til tilfeldighetene. HUNT er som en stor datamaskin. Den har mange tusen brukere hver dag. Forskere som bruker HUNT til å lære mer om helsa våres, og samfunnet som bruker resultatene. I dag satt Maria her. I morgen sitter kanskje du her. Om du får hjelp, avhengig av data.